Jeg tror at mennesker kan hente mye psykisk helse på andre arenaer enn psykiatrisk poliklinikk eller kommunale helsetjenester, men av og til trenger vi litt hjelp, og da hender det at man søker kontakt med helsevesenet, men dessverre får mange avslag på behandling. Ressursene i offentlig psykisk helsevern kan ikke omfavne alle som opplever behov for behandling, og det heller ikke sikkert at alle som opplever behov for behandling skal ha behandling, og at man ved å utstyre alle med en psykolog gjør folk fleste pasienter, men det en annen sak. Jeg håper at Sinnsyn en arena hvor folk indirekte kan få psykologiske helsegevinster ved å sette seg litt mer inn i psykologi, og dernest bruke denne kunnskapen som springbrett for å opparbeide seg mer innsikt i egne mønstre og tendenser. Mange skriver til meg og forteller at de har fått hjelp av en eller flere episoder her på Sinnsyn, og det noe av det hyggeligste jeg leser.